først og fremst de to sakene. Så er det kommet inn to spørsmål? Det er sant. De spørsmålene er stilet av Torbjørn Espelin og Lillemoen Asklund. Jeg vil be om at Tine Lillemoen Asklund har muligheten nå til å fremføre sitt spørsmål først. Som dere vet, så har da Torbjørn Espelin forfall i dag, men da vil Ida Ome Pedersen fremføre det spørsmålet på vegne av Torbjørn Espelin. Vær så god, Tine Lillemoen Asklund. Takk, ordfører. Det gjelder et spørsmål til administrasjonen om tømming av snø ved Engervannet. Engervannet tror jeg alle kommunestyret kjenner. Det er et litt spesielt vann. Det er brakkvann, det er grunt, og jeg trodde, SV tror i hvert fall, at dyre, fugle, planteliv var litt ekstra sårbart her. Torsdag 14. mars så telte jeg langs den venstre bredden av Engervannet, der hvor pilveien er, 11 lass med snø i nordenden og 15 lass med snø i sørenden av vannet. Alle lassene i nordenden og 5 av lassene i sørenden er gamle med synlig skitten snø. Så kom det nysnø på fredag og lørdag, så nå er det litt mindre synlig, men det begynner å tine og komme fram igjen. Jeg kan ikke huske å ha sett at det har blitt tømt snø langs bredden av Engervannet tidligere, og jeg flyttet til Bærum høsten 1982. Så mine spørsmål er lov å tømme snø langs Engervannet? Og hva vil administrasjonen gjøre hvis snøen er tømt ulovlig? For disse lassene, de lå litt sånn malplassert og henslengt. Takk. For det, da er det rådmannen som vil besvare spørsmålet fra Asklund. Jeg er ordfører. Administrasjonen vet ikke hvem som har tippet snø ved Engervannet. Men etter det vi får opplyst, kommer det ikke fra kommunens egen virksomhet eller egen entreprenør. Det vil være vanskelig nå å finne ut hvem som har gjort dette. Snø kan inneholde forurensende stoffer og diverse avfall. Deponering av snø kan derfor innebære forurensning etter forurensningsloven. Og uansett så er det ikke tillatt å tømme snø på annenmanns eiendom, i dette tilfellet Bærum kommunes eiendom, uten tillatelse. Hendelsen er derfor ulovlig. Administrasjonen har vært i kontakt med politiet, og det de sier er at det er liten hensikt nå å anmelde dette, blant annet for det nok så lenge siden snøen ble tippet. Rådmannen vil likevel gjøre en vurdering av problemstillingen og komme tilbake til dette temaet på et senere tidspunkt. Når det gjelder det vi selv gjør, så er det meste av snø som brøytes på kommunale veier blir liggende på sidearealene, men av og til så må snø kjøres bort for å få god frisikt. Kommunen bruker 3 egne snødeponier. Av miljøhensyn legges det stor vekt på å kjøre kortest mulig med denne snø. 2 av disse er på jorder som ikke er fysisk sperret for andre, men det er lite fremmeddumping. Det tredje tipsstedet er Sandvikelva ved Kadettangen. Her er det bom som vi forhindrer at andre å tømme snø. Vannkvaliteten ved Kadettangen overvåkes nøye, og man kan ikke si at aktiviteten er skadelig for miljøet. Snødeponeringen får likevel mye oppmerksomhet, som alle vet, og kommunen vil jobbe for å kjøre minst mulig snø til de ulike deponiene. Takk for det. Lillemoen Asklund, vær så god. Ja, som jeg hører bør i denne sal, så pleier man takk for svaret, så sant man er noenlunde fornøyd. Så vi i SV takker for svaret, men vi er litt redde for at når noen har gjort dette en gang, at de kan finne på å gjøre det også senere. Så i den grad det er mulig for Bærum kommune å følge litt med, så hadde det vært bra. For det ser jo ikke pent ut, og miljøaspektet her i forhold til hva snøen måtte kunne inneholde, det er vi bekymret for. Takk, ordfører. Vi har sendt inn spørsmål angående informasjon om stenging av broen over Kolsåsbanen i Valleveien. Vi har lest at broen skal stenge 7. april og være stengt til oktober ifølge Ruters webside. Det medfører at bussrutene som går i Valleveien vil bli erstattet av en matebuss som skal gå hvert 30. minutt fra broen i Valleveien og til Bekkstua.
Det allerede stor trafikk fra Nesveien og ut på Kirkeveien, og denne trafikken må man anta bli mer enn fordoblet. Dette som en følge av at all normal biltrafikk som naturlig går ut fra Valleveien til Bærumsveien, vil måtte gå ut på Kirkeveien fra Nesveien. Jeg vil også anta at det vil bli ytterligere økt trafikk som en følge av et vesentlig dårligere busstilbud. Arbeidet ved avløs er heller ikke avsluttet når broen blir stengt. Lyskrysset over Bærumsveien ved Levretoppen skal også bli tatt bort i anleggsperioden. Dette er en skolevei for veldig mange av elevene til Levre skole. Spørsmålene våre blir da. 1. Hva er gitt av informasjon til beboerne i området som blir berørt av stengingen av broen i Valleveien over Kolsåsbanen? 2. Er det ikke mulig å bygge en bro over Valleveien på kortere tid enn det som er stipulert? 3. Hvilken trafikksikringstiltak er igangsatt for å ivareta skoleelever og andre myke trafikanter som blir berørt av den radikalt økte trafikken gjennom Nesveien? 4. Hvilken tiltak settes inn for å sikre skolebarna til Levre skole når lyskrysset over Bærumsveien blir tatt bort? Og 5. Mener rådmannen at all nødvendig informasjon er eller vil bli gitt før stenging trer i kraft i forhold til beboerne i området som blir berørt, og også i forhold til FAU på Levre og Løkeberg skole? Takk. Takk for det. Rådmann, vær så god. Skal besvare spørsmålene. Ja, ordfører. Bro over Kolsåsbanen i Valleveien skal erstattes med ny bro og stenges derfor i perioden 9. april til 9. september 2013 for all biltrafikk, men gangforbindelsen opprettholdes. Dette medfører ruteendringer for busslinje 142 og 731, samt at det etableres en ny midlertidig bussrute på strekningen Valler, T-banestasjon Bekkestua. Alt i alt blir det vurdert som et bra busstilbud i anleggsperioden. Og så til de 5 spørsmålene. Det første, som handler om informasjon, er at vi vil legge ut i dag informasjon på kommunens Facebook-side og ved en egen annonse i Budstikka en av de nærmeste dagene. Videre er det sendt brev til Bærum Velforbund og de mest berørte næringseiendommene ved broen. Over påske vil også komme en kunngjøring i Budstikka om bussruteendringene, og Rute selv vil også informere om dette på sine hjemmesider. Det skal også settes opp skilt i Vallerveien en uke før stenging. Så til spørsmål 2 om byggetiden. Administrasjonen får opplyst fra fagmiljøer at en byggetid på 5 måneder må anses som en normalt for denne type bro. Arbeidene er omfattende. Eksisterende bro skal rives, høyspent og andre elkabler legges om, og nye langkar og diverse støttemurer skal på plass. Det må også gjøres en del tilpasninger av veibanen. Så til spørsmål 3. Etter administrasjonens vurdering er det litt sannsynlig at det blir en radikal trafikkøkning i Nesveien, fordi Nesveien i anleggsperioden ikke får gjennomgangstrafikk fra Bærumsveien til Kirkeveien. Det blir bare lokaltrafikk i det aktuelle tidsrommet. Administrasjonen har nær kontakt med Løkeberg skole om trafikksikkerheten i anleggsperioden. Til spørsmål 4. Lyskryss i Bærumsveien ved Levretoppen skal som følge av utbyggingen av Kolsåsbanen omgjøres til en midlertidig rundkjøring. Dette er en fylkesvei, og arbeidet settes i gang av Statens vegvesen etter påske. Kryss er en viktig skolevei til Levre skole. Den midlertidige rundkjøringen blir opparbeidet med et opphøyd gangfelt, og det vil være trafikkvakter der når elevene går til og fra skolen. Til det siste spørsmålet så er det altså informasjon som vi har nevnt innledningsvis, men i tillegg så vil alle de 3 FAU-ene ved Levre skole, Løkeberg skole og Gjettum skole bli informert både om stengingen av broen i Valleveien og den midlertidige omgjøringen av lyskrysset ved Levretoppen. Takk for det, Ida Ome Pedersen. Takk, ordfører. Jeg forstår det jo som at naboene er litt i villrede på hva som egentlig skjer, så det kunne kanskje ha vært fordelaktig om det skiltet kanskje ble satt opp enda litt tidligere enn den uka før, men da begynner man jo også å få dårlig tid. Og så håper jeg jo virkelig at man følger med på de myke trafikantene våre. For usikre skoleveier, det er noe som man ikke har lyst på. Og den rundkjøringen, den håper jeg i hvert fall at man følger med på. Og så håper jeg at det blir det beste for de som bor der, men jeg tror det blir store utfordringer. Takk. Takk. Godkjenning av protokoll. Er det noen merknader til protokollen? Det er det ikke. Enstemmig godkjent.